Hei alle sammen, og velkommen til en ny Kasper på kjøkkenet. I dag så skal vi lage noe som heter flesk. Hva heter det? Fleskskiterfilet. Jeg er litt usikker om jeg da klarer å oversette det fra svensk. Skiterfilet i barbecue. Slik ser den ut. Og denne skal jeg da ta og steke i ovnen. Og så skal vi ha ris til. Og så skal jeg lage en liten saus i da ildfastformen. Og så skal man ha løk. Så la oss egentlig bare begynne å starte å lage denne her. Ok, det første jeg gjør da er å skjære opp løk. Nå har jeg fylt en ildfastform med vann. Jeg har fylt den opp til halvveis, det er fordi jeg liker å... Jeg liker å ha måte, så mye da, saft eller kraft, eller hva man vil kalle det. Eller saus for den skyld. Så derfor har jeg da tatt og fylt denne her ildfastformen med, ja, hva heter det, vann. Halvveis med vann, da. Her så er det ikke så veldig viktig, synes jeg, for min del, at løken er i veldig små biter. Jeg deler opp løken, for jeg skal også ha løk siden av. Men jeg tenkte at vi kjører sånne små strimer her. Dette her gir en liten da, touch, synes jeg, på selve sausen, eller da smaken av det vi skal sette i ovnen etter hvert, da. Så når dette er gjort, så pleier jeg bare å ta og skjære rett over her. Og så sprer vi det greit rundt i ildfastformen. Så er det jo denne her som man skal bruke. Denne her skal jeg ta og brune kjapt i stekepannen. Så dette her skal egentlig fort da bare rett og slett brunes. Så la oss gå rett over til stekepannen. Mens denne her holder på og skal bli varm, så har jeg satt ovnen på 250 grader. Og så må vi også ta og forberede risen. Sånn er tilbehøret til denne retten her. Så der, da har vi fylt på vann, og det er 4 dl vann i denne kasserollen her. Og så har jeg da tatt og måltatt ris, som skal være 2 dl vann. Så la oss bare ta og brune den her kjapp. Først må vi bare få sånn at smøret fordeler seg litt rundt her. Det skal egentlig ikke være så lenge her, det skal egentlig bare brunes veldig kjapt. Nå har den begynt å få en litt brunfarge, eller gyllen brunfarge jeg synes er greit, så da skruer jeg av platen. Og så tar vi og la vannet koke sånn at vi kan putte risen oppi. Så la oss legge her oppi i ildfastformen. Så der, da har jeg puttet den vaffa oppe i ildfastformen. Nå tenkte jeg å ta og krydde litt med grillkrydder. Jeg synes grillkrydder er godt. Så da tar vi egentlig bare og... Ikke overdrive for mye, men man kan overdrive litt grann. Ettersom at man, jeg ønsker å ha litt smak på selve sausen, som jeg kaller det. Pepper må vi også ha. Det er en veldig viktig ting å ha. Dette her synes jeg. Det ser ut som det er kanskje mye, men... Det her kommer til å fordampes ganske mye, så dette kommer til å bli litt mindre. Og til slutt så bruker jeg nå å sette chili og lime. Som du ser så koker jo vannet, så det jeg gjør i mellomtiden er å putte inn denne her i ovnen. Nå er jeg litt forsiktig for det er litt mye vann her, som jeg nevnte. Og så når jeg har gjort det, så er det bare å skru ned platen til 2, fordi man skal putte risen oppi her. Slik. Og da er det egentlig bare å vente til at risen blir ferdig, og at kjøttet har blitt ferdig inne i ovnen. Så jeg klipper slik at maten er ferdig nå. Da var maten ferdig. Jeg håper dere likte denne her videoen her. Hvis du gjorde det, ta og like denne videoen her. Eller hashtag tommel opp, så jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet til nye forslag på hva jeg kan lage til neste Kasper på kjøkkenet. Og har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det. Fordi det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi. Ha det.